I dag, dere, skal jeg trosse og gå imot alle mine egne verdier. For i dag skal jeg nemlig teste absolutt alle julebrusene jeg selv har funnet på Coop, Kiwi, Bunnpris, Joker. Og til de som kjenner meg godt, og til dere som har fulgt meg lenge, så vet dere at er det én ting jeg alltid sier, så er det at man ikke skal drikke julebrus før 1. desember! Men i dag skal jeg gjøre et unntak for dere. Jeg har funnet 9 forskjellige julebruser jeg skal teste. Alt fra brune, røde, sukkerfri, med sukker i. Og så skal jeg kåre årets beste julebrus, og den jeg syns er desidert den verste. Og til dere som kommer til å lure på hvorfor jeg er så sta på det at man ikke skal drikke julebrus før 1. desember, så er det rett og slett fordi at jeg er et så tradisjonsmenneske. For det første så er jeg så sykt julemenneske, og samtidig så elsker jeg å holde på tradisjoner, og jeg føler at liksom jula har blitt så vanna ut. Er det noen som er enig? Man drikker liksom basically julebrus i juli og hører på julemusikk i påsken, liksom. Og jeg husker hvordan det var da jeg var liten, at jeg seriøst forguda desember. Jeg venta seriøst hele året på desember, fordi at det var en så spesiell måned da, med julebrus og julemusikk og julekalender og alt. Derfor er det så viktig for meg. Men som sagt så skal jeg trosse mine egne verdier i dag og teste alle disse uendelig med julebrusene. Og et litt morsomt spørsmål er jo: er dere team brun julebrus, eller er dere team rød julebrus? Om dere er team brun julebrus, så abonner på kanalen min nå. Om dere er team rød julebrus, så ta og like dagens video. Jeg vil nok si at før var jeg veldig for brun julebrus, men så fant jeg én favorittjulebrus, og det er julebrusen fra Grans, som jeg kun tror du får tak i på Rema 1000, så den er ikke med i dagens test. Men den er min all time favorite, siden jeg faktisk testa den i en julenyheter-video på kanalen. Siden da så er det den det har gått i, og den jeg elsker. Men hvem vet, kanskje det er noen av disse fantastiske julebrusene som kan slå den. La oss ta og se, og sette i gang med julebrustestingen. Jeg tror jeg starter høyt på de som er favorittene mine, selvfølgelig, etter Grans julebrus. Og det er selvfølgelig den brune julebrusen fra Hamar. Altså, jeg vil nok si at den her kommer på en delt førsteplass. Det er jo alltid den her jeg drikker når det er jul, så jeg vil nok si at begge får en god førsteplass. Nå har jeg seriøst ikke drukket den her på et år. Når jula er ferdig, det spiller ingen rolle om jeg har mer julebrus igjen, fordi da drikker jeg det seriøst ikke. Jeg er så streng på det der. Vennene mine hater meg for det, og det skjønner jeg godt. Jeg er så forbanna sta. Å, herregud! Definitivt del førsteplass. Den her får 10 av 10 på skalaen. Når noen sier julebrus, og at de har begynt å drikke julebrus, så er det jo den her jeg tenker på i hodet mitt. Er dere enig i det? Dere må også mer enn gjerne kommentere nedenfor i kommentarfeltet hva som er deres favorittjulebrus. Det er jo så uendelig mange jeg skal teste i dag, og det er sikkert ikke alle som har kommet ut i butikk enda engang, fordi at det er jo ikke jul enda. Men jeg har jo som sagt funnet ganske mange, så ta og kommenter om dere har en favoritt. Det er jeg veldig, veldig spent på å høre. Samme julebrus har vi også i sukkerfri, og jeg ser at når jeg kjøpte alle julebrusene i stad, så har det basically kommet sukkerfri versjon av dem alle. Jeg er jo veldig spent på hvilke jeg smaker forskjell på, fordi noen julebruser syns jeg det smaker så kunstig fordi det er uten sukker og bare masse søtningsstoffer i. Men dem som har klart å lage en fin, god julebrus, det er nok definitivt den her. Shit, den er så god. Selv om den er uten sukker, så syns jeg ikke den smaker kunstig. Jeg syns den smaker helt likt. Og den er litt mindre søt enn originalen, noe jeg kanskje nesten liker. Men det er nok originalen som fortsatt trumfer, så den her får en 9 av 10 av meg. Vi beveger oss til den røde, og da har vi 2 røde julebruser fra Ås. Denne med sukker og denne uten. Jeg er veldig spent på hva man kommer til å merke på den røde julebrusen. Håper ikke den er dritkunstig. Å, herregud, det lukter så godt. Shit, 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 shit. Jeg merker at jeg bare har blitt mer og mer glad i rød julebrus. Jeg syns det er så godt. En litt sånn bringebær-ish smak. Seriøst, så sinnssykt
sykt god. Wow! Den her får definitivt 10 av 10 på skala. Ikke for søt, masse smak. Definisjonen av det jeg tenker på når jeg tenker rød julebrus i hodet er den her. Den er også ganske lik Grans julebrus i smaken. Vi har som sagt også samme bare i sukkerfri. Og den her har jeg ikke smakt før. Lurer på om den kanskje er ny i år generelt, for jeg så den ikke i fjor, som jeg kan huske i hvert fall. Lukter egentlig helt likt. Oi. Nei, den der likte jeg ikke. Å herregud. Shit, den der var ikke noe god i det hele tatt. Å herregud, jeg ble litt lamslått og sjokkert. Jeg trodde seriøst ikke forskjellen skulle være så stor. Fordi på den brune julebrusen er det jo ikke så stor forskjell. Men den her smakte seriøst vann med litt bringebærdråper oppi. Den hadde mistet absolutt all den gode røde julebrus-smaken. Smakte nesten litt sånn på nippet i bitt. Seriøst, så tam i smaken, og bare kunstig. Så fra at den med sukker fikk en 10 av 10, så får den her seriøst 2 av 10. Så stor forskjell var det. Æsj, den her likte jeg ikke i det hele da. Og så har vi to på boks, som er julebrus, god jul, med smak av bringebær og julekrydder. Og så har vi den her som er den samme, bare i sukkerfri. Den her smakte jeg så vidt på i går faktisk, og forskjellen var enorm på den nå. Vi kan starte med den røde. Så sykt godt. Når jeg smakte nå, så smakte det nesten litt jordbærseimen. Laget en røre og vannet det ut til en julebrus, så smakte det seriøst dette. Dette er også en rød julebrus oppi, og smaken synes jeg som sagt er dritgod. Jeg synes nok fortsatt den røde Ås med sukker er bedre enn den her. Men den her får definitivt en 9 av 10, og kommer definitivt til å kjøpe og drikke den her i jula, fordi den er super god. Så har vi jo den som er sukkerfri, med akkurat lik smak i akkurat samme serie, som jeg husker som helt forbanna jævlig. Dere aner ikke engang. Lukten er noenlunde lik. Denne lukter kanskje litt mer kanel eller julekrydder. Men så er det så jækla nasty. Jeg merker at de ikke har utviklet helt det på julebrusfronten enda, å få en god sukkerfri julebrus, bortsett fra den fra Hamar. For den her smaker så kunstig, mistet all smak den originale har, og er bare dritekkel. Altså, jeg får ikke forklart det. Det smaker så kunstig, og du blir liksom kvalm av å ta en slurk. Så dramatisk. Men den her får seriøst en 2 av 10. Kommer ikke til å kjøpe den. Kommer ikke til å drikke den opp. Jeg får gi den til Helene om hun synes den er god. Ups. Oscar Sylte er også et populært julebrusmerke, og fra det har jeg også en med sukker og en sukkerfri. Veldig spent. Jeg tror faktisk ikke jeg har smakt noen av disse før. Ikke som jeg kan huske i hvert fall. Hei. Fordi som regel så pleier jeg kun å drikke Grans, Hamar eller Ås sin julebruser, så det er jo veldig gøy å teste og se om jeg finner noen nye favoritter, eller noen jeg... bokstavlig talt hater. Vi kan starte... Nei, vet du hva? Vi kan starte med den som er sukkerfri. For å se om liksom... Kanskje jeg plutselig liker den, og så merker jeg ikke så stor forskjell fordi jeg ikke har smakt den med sukker først. Så la oss prøve. Jeg kan si så mye som at den var ikke så ille som de andre røde julebrusene uten sukker. Men jeg kjenner fortsatt en kunstig, ekkel smak av de lette julebrusene. Jeg er ikke noe fan av det. Det er en sånn bismak som går igjen i dem alle sammen. Men jeg ikke er noe fan av, men denne var definitivt bedre. Ikke så mye bedre, så den får en 3 av 10. Deretter er det den med sukker, og den heter Rudolf, faktisk. Wow. Rudolf og Nissens julebrus. Ja, definitivt mye bedre, men den her smakte nesten sånn husholdningssaft, vet dere hva det er? Det husker jeg pleide å drikke, og jeg hatet det. Så den her er jeg ikke superfan av. Den verste røde julebrusen på smak så langt, og ikke noe fan av den her, selv med sukker. Så den her får en 5 av 10. Og så dere, har vi faktisk bare en julebrus igjen, og det er den her, som er julebrus lett. Denne her kjenner jeg veldig spent på. Den har lik kork som Hamar julebrusene, så jeg regner vel med at den er derfra. Å herregud, det her lukter champagnebrus. Å herregud, jeg likte ikke lukta.
Hva slags high-tech ekstra julebrus er det her? Den her smakte champagnebrus med litt sitron. Altså, jeg skjønner ikke. Jo, den smaker Fun Light champagnesaft, om det finnes. Den synes jeg var helt grusom. Det er sikkert fordi jeg er så kritisk til julebrus. Det skal være top-notch, og jeg har mine favoritter. Den her var en skikkelig, skikkelig nedtur. Så den her, den får faktisk 1 av 10. For den kunne ikke minne litt om julebrus at all. Det var faktisk alle de 9 julebrusene jeg hadde tenkt til å teste i dagens video. På første plass, brun julebrus med sukker fra Hamar, som alltid er en nydelig god klassiker, og som jeg drikker hver eneste jul, og aldri kommer til å gi fra meg. På en god nummer 2, andre plass, så kommer den røde julebrusen med sukker fra Ås, som er helt nydelig. Nesten kanskje med å sette på en delt førsteplass med Hamar julebrusen, den her og Grans, som er favoritten min. Og på en tredjeplass så finner vi den her, som er den brune julebrusen fra Hamar uten sukker, som også er helt fantastisk, fantastisk god, og som man nesten ikke smaker forskjell på. Og på sisteplass så kommer definitivt den her, som ikke minner litt om julebrus, virker ikke som de har forsøkt å få det til å smake julebrus i det hele tatt. Så den her havner definitivt på bånd av lista mi. Lukter nesten litt medisin, sånn litt hint av medisin der. Så det var faktisk de julebrusene jeg hadde tenkt å smake på i dagens video. Som sagt, abonner om dere er team brun julebrus, og lik dagens video om dere er team rød julebrus. Og kommenter nedenfor hvilken som er din favorittjulebrus, og hvilken jeg eventuelt burde teste, som jeg ikke hadde med i dagens video. Og ellers så håper jeg jo at dere likte denne store julebrustestinga. Kommenter nedenfor hva annet dere har lyst til å se som er julerelatert, nå som vi nærmer oss jul med stormskritt. Og så gleder jeg meg veldig, veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det!